I ettermiddag tok det til å brenne i ei høyblokk på Tveita i Oslo. 30 personer måtte evakuere. 4 ble sendt til sykehus med røykskader. Arild Skylte er på vei inn igjen i høyblokka på Tveita etter en dramatisk ettermiddag. Det så ganske skummelt ut, for det var store flammer som stakk ut fra tinet. For rett under Arild Skyltes leilighet i 12. etasje oppstod brannen som fort kunne blitt brannmannskapet sitt mareritt. Men denne gangen gikk det bra, for alle leilighetene til de 384 personene i høyblokka er godt sikra. Hver eneste leilighet er ei branncelle, og det gjorde at brannvesenet hadde kontroll hele veien. De klarte å holde brannen innenfor den ene branncella. Tilsammen 4 personer måtte fraktes til sykehus med lettere brannskader. I tillegg var 30 personer evakuerte, men etter kort tid kunne alle flytte hjem igjen. Hva skal du gjøre nå? Det vet jeg heller ikke. Jeg får se. Jeg tror det lukter så røyk her at jeg synes det er noe behagelig å være her. Så jeg blir ikke her i kveld i hvert fall.